president. Og takk til komiteen for god og ryddig handsaming i saken. Det overordnede formålet med proposisjonen er å etablere en forskriftshjemmel, slik at departementet kan gi nærmere regler om betalingsløsninger for lading av elektriske kjøretøy. Det foreslås å ta inn en forskriftshjemmel som gir departementet myndighet til å fastsette nærmere regler om betalingsløsning. Flere aktører tilbyr i dag ladepunkt for lading av elbil mot betaling, men betalingsløsningene varierer mellom aktørene. De fleste ladeoperatørene bruker mobilapplikasjoner, QR-koder med lenke til nettside, app, Vips, SMS-betaling eller RFID-brikke, koblet mot bruker i ladetjeneste-app eller direkte tilkobling til elbilen. Det er kun en fåtall av ladestasjonene som benytter kortbetaling. Ifølge Transportøkonomisk institutt så må elbilbrukeren forholde seg til omkring 20 ulike aktører og 20-30 apper og 13 betalingssystem for å få tilgang til all ladeinfrastruktur i Norge. Sånn kan vi ikke ha det, president. Det har også Stortinget vært tydelig på. Muligheten for enkel betaling ved lading av elektriske kjøretøy er en viktig faktor for at brukeren av elbil skal oppnå samme mobilitet som dagens brukere av biler som bruker diesel eller bensin. Ved at det innføres krav om at det skal være mulig å betale med bankkort på en betalingsterminal, og vil brukeren av elektriske kjøretøy enkelt kunne betale med alle offentlig tilgjengelige ladepunkt, uten at det er nødvendig å inngå en forholdsavtale med operatøren av ladepunktet eller med en leverandør av ladetjenester. Flertallet i komiteen mener at universell betalingsløsning sammen med tilgjengelig ladeinfrastruktur er en nøkkelfaktor for å nå målet på 100% av nybilsalget av personbiler i 2025 skal være nullutslippskjøretøy. Flertallet merker seg videre at forslaget har vært på bred høringsrunde, og ingen av de forespurte høringsinstansene hadde innvendinger som går imot lovforslaget. President, flertallet i komiteen går derfor inn for å støtte proposisjonen slik den ligger, og jeg forutsetter at mindretallet gir greie for sine og sitt framlegg. Takk.